Mine damer og herrer, Candy Designers beste venninne, Stacey! Jeg så på dine Betty trommer og bring din Betty bassgitar og med en Betty rytme blir du Betty, Betty star. Så sett bagasjen fra deg og bli med jentene med snart. Det er en Betty, det er en Betty turné buss og vei til en Betty konsert. Så, hva synes du om den da, D-mann? Alt for bråkete. Ung i dag med sin rock og sin roll. Vel, her er en knallåt som virkelig fanger 80-talsgruven. Du, det der hippe språket ditt, det fungerer ikke særlig bra for deg. Her er nummer 9.